Velkommen til Tara-show! Er du veldig glad og vet det, ja, så klapp. Er du veldig glad og vet det, ja, så klapp. Er du veldig glad og vet det, så la alle mennesker se det. Er du veldig glad og vet det, ja, så klapp. Er du veldig glad og vet det, ja, så vink. Er du veldig glad og vet det, ja, så vink. Er du veldig glad og vet det, så la alle mennesker se det. Er du veldig glad og vet det, ja, så vink. Er du veldig glad og vet det, ja, så knips. Er du veldig glad og vet det, ja, så knips. Er du veldig glad og vet det, så la alle mennesker se det. Er du veldig glad og vet det, ja, så knips. Apekatta Bongo Bongo klatrer i et tre. Han kan klatre, Bongo Bongo, jammen kan han det. Apekatta Bongo Bongo sitter i et tre. Når han danser, Bongo Bongo, faller nøtten ned. Au! Au, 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 au. Hei alle sammen, og velkommen til Tara Show! I dag så har jeg besøk av apekatter. Hallo, apekatter! Nei, men... Åh! Det ser ut som du er leide, apekatter. Hva er det som har skjedd? Leken min. Åh! Er leken din blitt ødelagt? Uff da! Det er sånn som kan skje. Åh, vet du, apekatter, det er helt greit å være leise iblant. Ja. Og da er det godt å få litt trøst og litt kos. Jeg skjønner at du er leide. Ja. Når bruker dere å bli leide, dere da? Åh. Bruker dere av og til å bli leide dere når mammaen og pappaen deres leverer dere i barnehagen? Ja, det kan skje det. Det skjønner jeg godt. Jeg kan også bli litt lei meg når jeg skal si ha det til mammaen min. Ja. Men hva skal vi gjøre egentlig, apekatter, for at du skal få det litt bedre? Har dere noen idé om hva vi kan gjøre? Åh, jeg vet! Vi kan synge en sang til deg! Ja! Er dere klar? Ja! Apekatta Bongo Bongo klatrer i et tre. Han kan klatre, Bongo Bongo, jammen kan han det. Apekatta Bongo Bongo sitter i et tre. Når han danser, Bongo Bongo, faller nøtten ned. Au! Au, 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 au. Åh, nå ser det ut som du smiler, apekatta. Åh, det var bra! Men dere, hvordan er det vi ser ut når vi er glad? Ja, da smiler vi både med munnen og øynene våre. Og vet dere, jeg bruker å bli glad noen ganger når noen gir meg en klem. Eller når noen sier noe fint om meg. Åh, da blir jeg så glad. Men apekatta, når bruker du å bli glad? Åh. Du bruker jo å bli glad når du er med vennene dine. Og når du kan slenge deg fra tre til tre. Åh, det hørtes jo kjempeartig ut. Og litt skummelt. Og litt spennende. Ja. Men dere, når bruker dere å bli glad da? Kanskje dere blir glad når dere ser mamma eller pappaen deres kommer og henter dere fra barnehagen. Eller når dere kommer på morgenen til barnehagen og får møte vennene deres.
Ja! Og noen ganger så blir dere kanskje glad når vennene deres deler leker med dere. Ja, det skjønner jeg godt. Ja. Er du veldig glad og vet det, ja, så klapp. Er du veldig glad og vet det, ja, så klapp. Er du veldig glad og vet det, så la alle mennesker se det. Er du veldig glad og vet det, ja, så klapp. Er du veldig glad og vet det, ja, så vink. Er du veldig glad og vet det, ja, så vink. Er du veldig glad og vet det, så la alle mennesker se det. Er du veldig glad og vet det, ja, så vink. Er du veldig glad og vet det, ja, så knips. Er du veldig glad og vet det, ja, så knips. Er du veldig glad og vet det, så la alle mennesker se det. Er du veldig glad og vet det, ja, så knips. Og se hun, apekatta! Hun er ikke glad. Og så er hun ikke trist heller. Ja, hun er redd. Når bruker dere å bli redd? Ja, alle kan bli redd for forskjellige ting iblant. Og vet dere, av og til så kan jeg bli litt redd hvis det er mørkt på rommet. Men da slår jeg på nattbordlampa mi, så blir det litt bedre. Og det kan være lurt å fortelle en voksen om man er redd. For da kan man føle seg litt tryggere. Ja. Så si ifra til mamma eller pappaen deres hvis dere er redd for noe. Det er godt å bli passet på da. Og vet dere, noen ganger så kan man bli kjempesint. Og da kan man bli litt rød i ansiktet. Så kan man trekke sammen tennene. Og så kan man få litt høyere stemme også. Ja. Og mammaen og pappaen deres kan også bli sint. For voksne folk kan også bli sint. Men husk at de elsker dere, og de passer på dere for det om. Jeg kan bli sint hvis det er rotet overalt. Men da setter jeg meg ned, og så puster jeg. Og så blir jeg rolig. Når bruker dere å bli sint da? Kanskje dere blir sint hvis noen kommer og tar ifra dere en leke. Ja, og det skjønner jeg. Men da er det fint å si ifra. Da kan man si stopp. Eller så kan man gå og snakke med en voksen. Men apekatta, når blir du sint da? Får ikke leke. Blir du sint hvis du ikke får leke med vennene dine? Det skjønner jeg. Men da er det lurt at du snakker med en voksen, apekatta. Eller at du sier til vennene dine at du blir sint. Og kanskje blir du litt lei deg også. Hvis du ikke får lov til å være sammen med dem. For noen ganger så kan vi bli både sint og lei oss samtidig. Ja. Apekatta, nå ser det ut som du har det bra. Det var fint. Husk at vi må være gode med hverandre. Og så må vi trøste andre og kose om vi ser om noen slår seg og blir lei seg. Ja. Og si fra til en voksen hvis du blir glad, eller om du blir lei deg, eller om du blir trist, eller om du blir redd. Ja, for alle følelser er lov til å ha. Og vet du, apekatta?
apekatta nå, så tenker jeg at du kan få fære og leke deg med vennene dine. For det liker du kjempegodt. Ja! Nå skal vi si ha det til alle ungene. Ha det bra! Ha det, alle ungene!